Hei, jeg heter Elias, og jeg bor i Fredrikstad, men jobber på Empo TV i Ski. Nå vil jeg over til hovedpoenget med denne videoen. Jeg har både gått, og jeg har kjørt elsparkesykkel for å rekke jobben til tide også. Og på veien, særlig mest kanskje rundt skistasjon området, så ser jeg liksom de samme folka går ut av toget hver eneste gang jeg drar på jobb, og så liksom, selv om jeg aldri har pratet med folk og aldri, men jeg har liksom sett de samme folkene komme ut fra toget i Ski hver gang jeg går ut av toget da. Så jeg har liksom følt det litt sånn at jeg har, selv om jeg aldri har pratet med dem, bare sett dem, så føler jeg liksom at jeg har fått meg venner, på en måte. Fordi jeg har sett dem stadig vekk gå ut av toget, når jeg også går ut av toget i Ski. Så jeg vil også sende denne videoen her til de også. Fordi at jeg vil på en måte si, det var hyggelig, og jeg føler jeg liksom fått blitt venner uten å aldri prate med dem egentlig. Bare sett dem liksom gå ut fra toget hver dag. Jeg jobber jo 3 dager i uka bare, da, så jeg har jobbet mandager, onsdager og torsdager. Så når jeg da går ut av toget i Ski, så har jeg sett de samme folka hver gang jeg drar på jobb. Og jeg prater jo egentlig aldri med dem, jeg bare steller meg på elsparkesykkelen og bare kjører videre. Men allikevel, av en eller annen merkelig grunn, så føler jeg liksom at jeg har fått venner. Man føler liksom det, når man ser liksom de samme personene, samme stedene, over lengre tid. Man blir aldri kjent med dem, prater aldri med dem. Allikevel så har man liksom jeg vet ikke. Det er bare liksom sånn. Så det jeg ville si da, var at hyggelig å bli venn med deg, uten å bli kjent med deg, uten å prate en gang. Og hvorfor lager jeg denne videoen? Og hvorfor sier jeg dette? Jo, fordi at jeg mister jobben min. Til nyttår så blir Empo TV, som jeg jobber på, lagt ned. Som betyr at jeg ikke kommer til å reise til Ski lenger. Og det er veldig vemodig og veldig trist. Sånne ting skjer også. Og forresten, så nå er jeg i studioet vårt her på Empo TV. Dette her vil etter hvert bli revet ned, og dette her vil bli et møterom i stedet for. Så det var det egentlig det jeg ville si. Veldig hyggelig. Og bare, så dere la sikkert merke til genseren. Jeg har designet en egen genser, hvor jeg har satt på alt som interesserer meg. Bit for bit, TV-programmet fra NRK. Fokus, et nederlandsk progrockband med gitarist, tidligere gitarist Jan Akkermann var med, han slutta da. Theis Van Leer er keyboardist og vokalist i bandet. Og så er autografen her. Den har jeg egentlig fått på et papir og skannet inn og lagt den inn. Jeg liker også The Beatles, jeg liker Muppets, jeg liker C-situasjonen. Jeg vokste opp med det i barndommen. Og så er det den gamle Beat for Beat-logoen der. Men uansett, tusen takk for at du så på, og takk for meg.